Kristelig Folkeparti et politisk parti som forstår hvor viktig kristendommen har vært for Norge, og hvor viktig det at de kristne verdiene preger vårt samfunn. Vi ser at menneskeverdet ukrenkelig. Vi opptatt av at livet skal ivaretakes fra livets begynnelse til livets slutt. Vi sier veldig tydelig at vi har våre utfordringer i vårt land, og da må vi hjelpe de mest sårbare gruppene, de som virkelig trenger en hjelpende hånd. Og så sier vi kan ikke ha nok med oss selv. Vi må la menneskeverdet, nestekjærligheten, det skal ikke stoppe ved svenske grenser. Vi skal ha et perspektiv og utøve oss selv. Så de kristne verdiene, de med på å skape en varme der hver enkelt menneske blir sett. Derfor må du stemme KrF.